formål. Så når fylkesmannen kom med innsigelse på deres beslutning om at dere ønsket å benytte dette til boligformål, så gikk jo saken videre til kommunaldepartementet. Og for oss og Nikolai Astrup da, som er ansvarlig statsråd for den porteføljen her, men også for meg som distriktsminister, så ble det her en liten prinsippsak. Vi avgjorde saken I regjering, der vi så på en totalvurdering, og der 5 år det gikk mye, men vi da ønsker å gi Frosta kommune medhold, og gi muligheter til at dette skal brukes her I kommunen. Nettopp fordi at skal vi kunne utvikle og skape bonus og bosetting ute I distrikts-Norge, så må vi la den lokale selvråderetten få muligheter til å ta fornuftige valg. Og særlig så har vi argumentert med at kommunen har alltid satt jordvernet veldig høyt, og 60% av den matproduksjonen I Trøndelag, den foregår I denne kommunen. Og det noen som man skal stole på I en sånn sak, så må det nå være Frosta. Noe annet kan ikke jeg skjønne, så derfor så støtter vi dere 100%. Vi har stilt noen krav til at det viktig at I neste runde så finner dere matjord som kompenserer for det her. Men det nettopp det at lokale myndigheter som vet hvordan man kan utvikle kommunen sin, det å si ja til at barnefamilier kan komme og bosette seg I attraktive arealer, det så viktig, og det vært viktig.